Ok, så da skal vi se litt på oppgavene til uke 42, altså oblig nummer 3. Vi skal bare gå gjennom dette løsningsforslaget som ligger på fronter og se litt på Excel-filene til dette og så videre. Så starter med 42.1 da, første oppgaven her. Og i løsningsforslaget så står oppgaveteksten nå i kursiv, og så står mine svar da i vanlig tekst. Så du har med hele oppgavesettet her sånn. Så vi skal gjøre en hypotesetest her. Sammenligne forventningsverdi i to grupper. Så du sammenligner my x og my y her sånn. Så er det gitt noen data her. Det er utvalg da for de to gruppene på størrelse 40 og 50. Og med gjennomsnitt x-10,3 og y-10,0. Og standardavvik i utvalgene er da 2 for x-data og 2,2 for y-data. Så står det først da i A. Vi skal bruke en sånn to-utvalgs t-test her sånn. Med antatt lik varians i gruppene. Det er jo den testen der som vi har fokusert på. Og her spørsmålet om hvordan kan vi bare ut fra de dataene som er her, si at det er ok å anta at variansen er lik i dette tilfellet her sånn. Så det vet jeg ikke hvor mye jeg har gått inn på det, men det finnes en sånn tommelfingerregel da. Det vi snakker om er jo om du har to grupper med sin varians da, hvis vi sier i A-en her sånn. Og antakelsen om lik varians, det sier jo at de to der er like egentlig, så at variasjonen i de to gruppene er like. Og eneste måten vi kan på en måte prøve å verifisere det ut fra data, det er også å se på de estimerte variansene, eller standardavvikene da, som er S6 og S7. Da er det en regel som sier at hvis ingen av disse standardavvikene er sånn, de fra data da, er mer enn dobbelt så stor som den andre, så er det ok å bruke den testen med antatt lik varians. Så det blir rett og slett å si at hvis jeg ser på forholdet mellom S6 og SY, så skal det ligge mellom 2 og en halv. Det betyr at ingen av de er mer enn dobbelt så stor som den andre. Og i dataene her så er jo disse, hvis du tar den S6 delt på SY, så får du noe som er veldig nær 1 egentlig. Så det er ok i dette tilfellet. Så det var A. På B her sånn, så er det skrevet et uttrykk for testobservatoren du vil bruke. Og hvilken fordeling vil den ha under nullhypotesen, og trenger vi å anta normale data for dette her. Så det uttrykket står jo her, det er altså differansen mellom observerte gjennomsnitt delt på det vi kaller for S, og så er det kvadratroten av 1 over N1 pluss 1 over N2 som er utvalgsstørrelsen. Og den S-en der sånn, i dette tilfellet, er et kombinert estimat for hvis vi sier at variansen eller standardavviken er like, så finnes det jo en felles sigma-verdi, og den estimerer vi da med S, som er et slags gjennomsnitt av, eller hvis vi ser på S i A-en, så er det et slags veiet gjennomsnitt av disse to variansestimatene. Så alternativet her, hvis vi ikke hadde lik varians, så ville jo testobservatoren se ut som da måtte vi ha hatt disse to variansene separat inni her, inni kvadratroten. Ja, da vil det se noe sånt ut, og du får fortsatt en t-fordeling her sånn, men antall frihetsgrader blir litt annerledes enn dette her sånn. Det blir litt komplisert uttrykk. Men du vet at Excel
har også innebygd denne testen her sånn, som bruker den observatoren. Så hvis man litt nervøs I forhold til den antagelsen, så kan man godt bruke denne her sånn. Med Excel nå. Ja, så T-fordelingen blir også her for denne type observator, så det bare N1 pluss N2 minus 2 som antall frihetsgrader. Og vi vet at da vi ikke langt unna en standard normalfordeling heller, så vi kunne også bruke det. Utvalgene begge større enn 30, så vi trenger ikke noen antakelse spesifikt om normale individuelle data her. Så på C, finn forkastningsområdet, kritiske verdier for testen med signifikansnivå 0,05. Ja, det et tosidig alternativ, så vi får T-alfa halve da, med 88 frihetsgrader, pluss minus dette her. Og kan gå inn I tabellen I boka, der finner du sikkert for 90 frihetsgrader, som det nærmeste. Så cirka pluss minus 1,98. For standard normalfordeling så vil vi jo da få pluss minus 1,96, så du ser at de veldig nær når vi begynner å komme så høyt opp I frihetsgraden. Ja. Så det kritiske verdi, og så det på D til slutt. Finn observert verdi på testobservatoren og bruk til å avgjøre om H0 skal forkastes. Så det da en beregning, det det greit å gjøre det I Excel hvis du sitter ved en PC. Bare legge inn gjennomsnitt utvalgsstørrelser og så videre, og så smøre det sammen til en formel. Så det ligger nå I den her Excel-filen som ligger på fronten, så den beregningen gjort. For dette sånn. Så da må du først regne ut S, som dette, det kvadratroten av dette her da. Og så må du putte S inn I formelen for T, og så finner vi til slutt T opps 0,67. Og det absolutt ikke utenfor disse kritiske grensene, så vi må beholde H0 med disse datoene her. Så det enkelt og greit, egentlig. Så dette her nok kanskje typisk noe som kunne vært en eksamensoppgave. Det grei å gjøre bare på papir. Jeg skal for øvrig, hvis jeg husker det, legge ut fjorårets eksamensoppgave I løpet av dagen, så har dere litt grann å se på I forhold til hva dere kan forvente på eksamen. Jeg tror at eksamensdatoen satt til 3. desember eller noe sånt. Det må dere sjekke nøye, det ikke ta det jeg sier for god fisk, men jeg tror det omkring der. Ok. Da kan vi gå til 42.2. Her et transportfirma som heter Mega Express Service Systems, forkortet MESS, som opererer varebiler I Oslo. Og disse bilene har GPS-navigasjon som skal hjelpe disse sjåførene til å komme seg fram. Og så har de dette systemet som heter Navion, som de bruker. Men det skjer jo ting på den fronten her stadig, så de vil prøve ut et nytt system som heter Pathfinder. Og vurdere om det på en måte bedre, fungerer bedre, og om de da skal skifte til det på alle bilene. Så det vi skal se på her rett og slett bare kjøredistansen som disse to systemene resulterer I for når de bruker dem. Så skal vi se hvordan vi har gjort dette her. Ja, du måler for en gitt bil
antal kilometer per oppdrag. Så hvis du har 30 oppdrag og kjører 200 kilometer, så blir det på en dag da, så blir det 6,7 kilometer per oppdrag omtrent. Så det gitt en datafil her, et regneark I datafilen som heter GPS, og der finner du to kolonner med data. Som observert sånne antall kilometer per oppdrag for en del dager da, med kjørt med Navion og Pathfinder. Så spørsmålet her om dette Pathfinder-systemet bedre I form av at den finner kortere vei mellom destinasjonene I oppdragene. Så på A her sånn, så skal vi formulere dette som en hypotesetest. Da kan det være greit å bare kikke på dataene først. Nå skal vi bare se på dataene. Det det som ligger der I utgangspunktet. Dette her en del av løsningen egentlig. Men det disse dataene her som ligger da. Så det ja, en sånn rundt 50 pluss observasjoner for hvert av systemen. Så vi skulle fram til en hypotese her sånn. Hypotesetest. Så da må vi sette opp en alternativ hypotese og en null hypotese og noen parametre som vi vil teste da. Så jeg har kalt dem litt kjedelig. Det lurt å kalle det for my et eller annet da, for det gjennomsnittsverdier vi snakker om, forventningsverdier. Så du kan kalle dem for my x eller my n for den del, det spiller ikke noen rolle, det bare at du har et navn som meningsfullt. Så jeg har kalt den for my x og my y. Det altså henholdsvis gjennomsnittlig antall kilometer per oppdrag med Navion og Pathfinder-systemene. Så skal vi sette opp hypoteser, så det ofte greit å starte med alternativhypotesen. Så må vi spørre, hva det vi vil at data skal på en måte dokumentere for oss? Hva det vi vil bevise med data? Jo, det at Pathfinder-systemet bedre enn Navion-systemet. Og bedre I den forstand her betyr at forventet kjørestrekning lavere. Så det må bli my y mindre enn my x. Og som nullhypotese da, så det greit å skrive for eksempel my x lik my y. Ja. Alternativt så vet man at man kan skrive også my x, bare man har det som motsatt av null eller alternativ hypotesen. Så det like riktig svar da. Og teknisk sett så løses det på akkurat samme måte. Så det var A. Forsøk å bruke Excel til å avgjøre testen da, basert på data der slik. Rapporter fremgangsmåte og konklusjon. Hva slags test det? Hvordan løser vi det? Teknisk Excel og hva nøkkeltall. Så da må man kikke litt på dataen her sånn. Du kan godt regne ut du kan godt ta vekk dette her først.
Så kunne vi starte med, vi må finne dette her data tillegget som nå skal vi se, det borte her nå da. Det ser ut til at det forsvinner fra denne PC-en med jevne mellomrom, men da får vi se om vi klarer å legge det inn igjen. Det altså dette analyseverktøyet som vi må ha på plass der. Der kom det oppi her. Det en sånn add-in som vi må legge til. Og så kan vi velge først descriptive statistics. Input range. Bare se på dataene litt grann først før vi går løs og tester. Gruppert ved kolonner, det betyr at vi får deskriptiv statistikk for de to kolonnene. Og så vil jeg ha labels in first row, det betyr at vi har navn på toppen der. Og så velger jeg summary statistics her, og så må jeg si et sted hvor jeg vil ha output. Og det kan vi bare putte opp i her et eller annet sted. Bare markerer noen celler der, og så kjører vi OK. Så da får vi for eksempel gjennomsnitt, det jo det vi skal teste på egentlig, men det peker i hvert fall i riktig retning at Pathfinder har litt grann lavere gjennomsnitt på kjørelengde. Det 4,64 mot 5,05 omtrent. Men det som var viktigst her nå, det bare også se på standardavvikene i de to utvalgene for å velge rett og slett hvilken t-test jeg skal bruke da. Så her står det 0,85 på Navion data og 0,88 på Pathfinder data. Og de er nesten like igjen, så da kan vi bruke den testen som antar like varians i de to gruppene. Vi ser at det store utvalg, så vi trenger ikke å bry oss med normal fordelte data heller. Så da går vi opp til dataanalysetillegget her og finner t-test. Two sample assuming equal variances. Og så kjører vi den. Og så må vi angi data her. Første variable. Andre variable. Og så må vi se at det som heter hypothesized mean difference, det altså forskjellen som angitt i nullhypotesen. Forskjellen i nullhypotesen, den jo null. Man kan si at differansen her null. Derfor putter vi en null der oppe. Og så klikker vi på labels for å si at vi har navn i toppen av kolonnene. Og så må jeg bare si hvor jeg vil ha utskriften her, sånn. Ja, så da putter vi den ned i her et eller annet. Og så OK. Og så kan vi bare skru litt på decimalen her, sånn. Litt lettere å se tallene. Så da ser vi, dette her jo beskrevet i notater og så videre, den utskriften, hvordan vi forstår den. Du ser gjennomsnitten her, 5,05 og 4,64. Dette som heter pooled variance, det er SIA-estimatet da. Så du ser at det er slags gjennomsnitt av de to variansestimatene der sånn. Så tar du kvadratroten av den, så får du det vi kaller for S i T-observatoren. T observert er 2,40. Her må vi bare være litt forsiktige og passe på at vi ligger på riktig side. Det vil si at det laveste snittet er hos Pathfinder, så det er det som peker i retning av denne her.
Og i så fall så kan vi sammenligne den der med den kritiske T-verdien her sånn. Så det 1,66. Og vi får også en P-verdi her sånn som 0,01. Så det helt klart mindre enn signifikansnivået vårt på 0,05, så vi forkaster H0 her sånn. Det tyder faktisk på at du oppnår signifikant lavere kjørelengde med dette nye systemet her sånn. Et spørsmål. Ja. Er det noen måte ut fra å se på den, det resultatet der, hvilket signifikansnivå vi ligger på? Kunne vi endre det til 99? Altså, du bestemmer gjerne signifikansnivå i utgangspunktet da. Ja, vi gjorde det i den input-dataen når du skrev på. Ja, jeg så at det var et sted hvor du kunne skrive det inn, men jeg ser ikke helt... Jo, det er klart, den vil jo bestemme denne kritiske verdien her, sånn. Ja. Så det kan du jo forandre, da, hvis du nå setter... Skal vi se om... Jeg tenker sånn, hvis du ville operert med et høyere signifikansnivå, kunne du da gjort det før du kjørte den testen? Ja, det kan du gjøre. Så da går vi bare på data, og så... Så vi får den... Ja, det er der, ja. Ja, hvis du setter nå 0,01, da vi litt mer kritiske. Ja. Da ser du at den kritiske verdien der, den begynner å nærme seg kraftig opp til observerte til 2,39 og 2,36. Ja. Så... Nettopp. P-verdien indikerer at du er veldig nær dette signifikansnivået der. Mm. Så det er korrekt. Ok, så... Ja, her er det beskrevet alt det jeg har sagt nå omtrent, og kanskje litt til. Eller kanskje litt mindre, egentlig. Og her er Excel-utskriften, som vi kjenner igjen. Så konklusjonen blir at hvis man bare ser på kjørelengde, så ser det ut som Pathfinder gjør det bedre. Så var det et lite spørsmål her, som sånn, bare for å tenke litt på realitetene. Det er jo, man kan godt vise eller demonstrere med data at det ene systemet gir kortere kjørelengder og så videre, men man kan tenke litt på om det er grunnen i seg selv nok til å bytte system. Og det er det naturligvis ikke. Det er jo, hvis man går ut og jobber i en bedrift, så ser du at man må jo tenke på rett og slett om dette her gir reelle besparelser. For eksempel så har det en kostnad ved å bytte system. Det kan være at det er dyrere å vedlikeholde dette systemet. Det er heller ikke nødvendigvis korrekt å bare se på kjørelengde. Det kan være viktigere med kjøretid på turene. Så hvis et smart system velger lengre turer, men hvor det er mindre trafikk, så kanskje de kommer fortere frem allikevel. Så det er en mengde spørsmål som man må se på da i realiteten, før man liksom kaster seg over denne teoretiske konklusjonen og bytter system. Så det man sannsynligvis burde gjøre var å prøve å regne på reelle kostnader ved å bruke de to systemene og se om det er signifikant forskjell på det. Ok, så det var 42.2. Da er det bare en igjen, og det 42.3. Kan vi se om vi er fortsatt i dette MES-transportfirmaet. Jimmy Hendriksen, som er daglig leder.
Han jakter etter kostnadsbesparelser dag og natt. Så et av prosjektene er å se om han kan sende sjåførene på noen slags kurs i økonomisk kjøring, og om det kan føre til at de totalt sett sparer drivstoff. Så hvis det kan da påvises med rimelig sikkerhet at den opplæringen har en god effekt, så vil alle sjåførene få tilbud om opplæring, og de vil til og med ja, de som tar kurset vil få en liten lønnsøkning for å lokke dem inn i dette her. Sånt. De deler på en måte den besparelsen mellom bedriften og sjåføren. Så da blir det testet med 12 sjåfører som får type opplæring. Og så måler de forbruk liter per mil før og etter kurset. De kjører med samme bil før og etter kurset, og målingene skjer over en hel arbeidsuke. Det for å få mest mulig like forhold, sånn at vi kan sammenligne data før og etter. Så her ser vi jo at det ligger opp til en sånn parvis sammenligning. Da kanskje en T-test, eventuelt en sånn ikke-parametrisk eller fordelingsfri test som vi så på siste. Ja, i notat 6 var vel. Her står det nå at vi antar dataene normalfordelt, så det drar oss i retning av en T-test. Så igjen, A, forsøk å formulere problemstillingen som hypotesetest. Vi setter navn på parametret og setter opp hypotese. Man kaller det my x og my y. Det kanskje enda mer enkelt å tenke seg at vi kan kalle den for my før med f og my etter my e. Og hva det vi vil bevise, hva det vi vil ha på en måte dokumentert? Jo, det at my e er lavere. Så dette her må bli alternativ hypotesen. Så vi leter etter sterk indikasjon på lavere forbruk etter opplæring. Derfor må hypotesene bli my x, ja, my y mindre enn my x. Så her y etter og x før da. Så på B, hva slags test legges det opp til her? Ja, man kan jo så kikker på data, det er opprinnelige dataene, det er jo det som står der. Nei, det er det som står der. Så det er jo naturligvis en parvis test. Her har du 12 sjåfører, og det er målt forbruk før og etter for hver av dem. Så det er naturlig å sammenligne dette her i par. Fremfor å bruke da en sånn to utvalgs med uavhengige utvalg som vi brukte i oppgave 42.2. Der var det to navigasjonssystemer, men det var to helt ulike grupper av sjåfører og biler og så videre som brukte disse systemene, så det var ikke mulig å gjøre noen parvis sammenligning. Så det var B og C. Gjør testen med Excel med signifikansnivå 0,05. Skriv fremgangsmåte og konklusjon. Ja, da må vi basere oss på denne antakelsen der, at data er normalfordelte. Vi kan, hvis jeg husker det, skal vi kikke litt på hva vi kunne gjort uten den antakelsen. Det var jo det vi så på der i notat 6, på slutten der. Den, ja, her står det beskrevet hvordan man gjør dette her. Det en paired. Nå min Excel på engelsk, så hvis dere har norsk-engelsk, det norsk Excel, så vil den kanskje kalle det noe litt annerledes, men det en t-test som paired two sample for means.
fylle inn de to variablene hvor de står hen. Hypothesis mean difference, det fortsatt null, fordi null-hypotesen sier at null-hypotesen kan si at det ingen forskjell mellom disse to. Alternativet at mye etter lavere enn mye før. Ja, så vi kan egentlig kanskje like gjerne se på det her, der du fyller inn sånn som dette, og så får du output typen her. Så forbruket før opplæring, det var 0,92 i snitt. Husk på at dette sikkert mye bykjøring, så det blir relativt høye forbruk. Og etter opplæring 0,88, så det da en nedgang i det totale gjennomsnittet, men vi må jo teste for å se om dette signifikant. Vi bare merker oss at tallene her, de peker i hvert fall i riktig retning for den her. Så det betyr at når vi får en stor verdi på T-observatoren, så drar det i riktig retning. Så kritiske verdien igjen 80 omtrent, men observerte 440. Så vi forkaster og 0. Og slår fast at dette kurset ser klart ut til å redusere forbruket. P-verdi en hundredel av signifikansnivået på 0,05, så det veldig lavt. Det svarer jo til at det en veldig høy T-verdi her. Ja. Så her står konklusjonen igjen. Som jeg sa. Så til punkt D, finn et punktestimat og et 95% konfidensintervall for forventet spart forbruk per mil for en sjåfør som gjennomfører programmet. Ja, da står det et hint der. Du må da se på vi har da før, etter og differanse. Så her står x1, y1, x2, y2 ned til x12, y12. Differansen da d1 lik y1 minus x1, d2 lik y2 minus x2, d12 lik y12 minus x12. Så vi regner da differanser her i favør av etter, på en måte. Eller kanskje jeg har gjort det motsatt. Ja, jeg har gjort det motsatt. Det var litt dumt, men ok. La oss si jukse litt sånn her. X2 minus Y2. X12 minus Y12. Og så tar vi disse dataene her og regner ut snittet. Og standardavviket, kanskje. Så et positivt gjennomsnitt, det vil jo bety at det en generell besparelse her da. Du finner 0,04 på den. Så kan vi bruke dette her til å lage et konfidensintervall. Det blir jo da med formel D hatt pluss minus. Til alfa halve. Det blir altså T0025 da. Og så med 11 frihetsgrader hvis vi
siden vi har n lik 12. Og så blir det SD delt på roten av 12. Så dette er noe vi kan gjøre i Excel. Alternativt så går det an å bruke den der dataanalyse tillegget til å lage konfidensintervall hvis man vil det. Men det er nesten like greit å gjøre det manuelt sånn her. Så her står differansene, så vi ser at det er for det meste positive differanser, så de fleste sjåførene har klart å spare noe etter opplæringen. Det er noen som har negativ differanse, det betyr at de faktisk brukte litt mer etter kurset. Men du ser at de som er negative her, de er omtrent egentlig null, altså de har kanskje ikke fulgt spesielt godt med på kurset, men de har et veldig marginalt avvik mellom før og etter. Mens de fleste som har reduksjoner, har ganske kraftige reduksjoner også. Så 0,04 liter for eksempel, og sånt. Punktestimatet der, det er bare average av de 12 tallene. S, det er standard deviation. Se på formelen her, STDEV. Og den T-fraktilen, den heter nå i moderne Excel. T.inv, og så må vi putte 0,975. Og så antall frihetsgrader. Det er det samme som denne her. Og den er da på 2,2 cirka. Så da lager vi en nedre grense for konfidensintervallet, bare ved å kombinere disse her med også utvalgsstørrelsen som 12. Så her står det en formel. Ja, så den bruker snittet pluss eller minus fraktilen der til t ganger s delt på kvadratroten av 12. Da får du nedre grense i konfidensintervallet. Det blir nok så nøyaktig 0,02. Og øvre grense da 0,06. Så jeg tenkte bare å bemerke i forbindelse med den fordelingsfrie testen vi så på for parvis sammenligning, så gikk det jo bare på å se på hvor mange av disse endringene var det som var positive, for eksempel. Så det du ser her er at det er 9 av 12. Som reduserer forbruk. Og hvis vi skulle formulert det i den settingen der sånn, så vil vi si at okay, hvis dette kurset her ikke virker, så skulle det være sannsynlighet 0,5 for å enten gå opp eller ned etter, eller la oss si det er sannsynlighet 0,5 for å redusere forbruket da, hvis det ikke kurset egentlig har noen statistisk effekt. Så det er like sannsynlig at du går opp som ned. Og så vil vi la x være antall redusert. Dette vil være h0. Og under nullhypotesen så vil x da bli binomisk med 12 forsøk og suksesssannsynlighet 0,5. Og x observert er altså 9. Så det peker litt i riktig retning, men det spørs om dette er nok. Så hva blir p-verdien til den observasjonen? Jo, det må bli sannsynligheten for at x er så ekstrem eller enda mer under nullhypotesen. Så det blir p og x større lik 9, beregnet med denne fordelingen. Så det er 1 minus sannsynligheten for x mindre lik 8.
Og den har regnet ut her, det står at det ikke en del av oppgaven, så det var ikke spurt om det, men siden vi nå har sett på det der, så kan du se på den her, du får ca. 0,073. Så den testen er ikke skarp nok til å avsløre effekt av kurset her da. Og det er klart fordi at den kaster bort veldig mye informasjon, den ser jo ikke i det hele tatt på hvor store reduksjoner det er og sånt. Den ser bare at her var det en reduksjon, her var det en oppgang. Mens i virkeligheten ser vi at de oppgangene som vi så er helt marginale ting. Det er egentlig bare at det går i null. Mens de som har reduksjon, de har virkelig noe med substans stort sett. Så den testen som vi kalte for metode 2, vil jeg helt sikkert klare å se signifikans her. Og selvfølgelig T-testen gjør det, fordi den tillater seg da å se på faktisk gjennomsnittet. Ja. Så det var en lite sidespor. Ok. Så da er vi kommet til punkt E. Det skulle ikke være noe stort problem. I stedet for å se på absolutt reduksjon, er kanskje mer interessant å se på prosent. Hvor mye av forbruket er redusert i prosent etter programmet, etter treningsprogrammet. Beregn prosentvis reduksjon for hver sjåfør og finn gjennomsnitt. Ja, det er da en helt basic Excel-beregning av prosent. Her sånn. Man ser at den differansen der på 0,055, den er 6,21% av de opprinnelige 0,88 som denne sjåføren brukte. Så mange, ja, det ligger mye rundt sånn 5-6-7% i reduksjon, de som har gått ned her. De som har gått opp ligger 0,1% omtrent. Gjennomsnittet på prosent er 4,18. Og det var kanskje ikke spurt om heller, men du kan regne et konfidensintervall på prosenten også, så det går fra 2% omtrent til 6%. Ja, 2,12 til 6,24%. Og så er det, ja, et par spørsmål til på slutten her, som er mer, ikke så mye statistikk, men mer bare Excel-beregning og så videre. Så ja. Han tenker seg da, denne Henriksen her, at hvis alle tar opplæring, så kan man estimere en total besparelse per måned, som er på et ukjent antall kroner, som vi kaller for M. Her står det kroner i A-en, men det er en fotnote, det er ikke en annen potens. Her står det M er foreløpig ukjent, du må prøve å estimere tallet ut fra opplysninger i oppgaven. Så vi skal komme til et estimat på M, og så se hva dette her blir per sjåfør, og så videre. Og så tenker han at, ok, det er jo sjåførene som da står for denne besparelsen her, så de skal få 70% av reduksjonen der tilbake i lønnsøkning, som fordeles da på alle sjåførene. Så vi skal bare se hvor mye, dette er bare en ren Excel-øvelse egentlig, mer eller mindre. Må tenke litt grann og finne tallene her, men vi skal prøve å finne ut hvor mye hver sjåfør kan vente seg i lønnsøkning per måned. Så antas det, det er 24 sjåfører. Og alle jobber like mye. Bilene kjøres i snitt totalt. Man har antatt det er 24 biler også, så det er 20 000 mil, 200 000 kilometer per måned på 24 biler. Og så setter vi at dieselpris er 15 kroner per liter, det er ikke så gærent. Og så antar vi at besparelsen
identisk med det punktestimatet vi fant i undersøkelsen. Så det vil si 0,04 liter per mil spart. Så da ligger det i regnearket her, et regneark som heter lønnsberegning. Ja, det jo ikke noe hokus pokus i det hele tatt. Det 24 sjåfører. Det 2000, eller 20 000 mil. Det så mye spart per mil. Da blir det totalt spart. Total saving står der og en eller annen grunn. Det kan sies totalt spart antall liter. 800. Det må jo være 20 000 ganger dette her da. Og prisen per liter 15, så da blir det 800 ganger 15 kroner. Det blir 12 000 kroner per måned. Og siden det 24 sjåfører, så blir det 500 spart per måned per sjåfør. Og 70% skal tilbake til sjåføren, så det blir da 350 kroner per måned. Og 12 ganger det per år blir da 4200. Så det en liten sydentur eller noe sånt. I besparelse per sjåfør. Ok, da kommer vi helt på slutten her. På G. La oss si om man tar utgangspunkt i denne undersøkelsen og antar at det riktig dette her sånn. Men så viser det seg at dette jo bare et punktestimat, men vi hadde et konfidensintervall fra 0,02 opp til 0,06. Så man kan jo tenke seg at den reelle besparelsen den kan jo havne egentlig hvor som helst her. For eksempel langt ned mot den nedre grensen her sånn. Og hva skjer da i så fall? Ja, det heller ikke noe hokus pokus, det bare å erstatte i hele regnestykket her sånn, erstatte spart per mil med 0,02. Så ser du at det blir selvfølgelig halvparten så mye spart hele veien, så hver sjåfør sparer inn for firma 250 kroner. Men ut fra den antakelsen så fikk du jo tilbake 350. Så da blir det et bittelite tapsprosjekt for firma, men det tviler jeg på at det noe stort problem. Det utgjør 100 kroner per sjåfør per måned. Så jeg vil ikke påstå at det noen stor fare for bedriften, og så anta at besparelsen ligger her på punktestimatet. Men det kan jo være som en generelt moralsk prinsipp, han har sagt, og hvis du gjør en beregning ut fra et punktestimat, prøv også å se hva som skjer i worst case eller best case av prognoser som du lager ut fra data. Hvis du bare bruker punktestimatet, så kan det kanskje bli skummelt optimistisk i noen situasjoner. Så da har ikke jeg noe mer å bidra med. Det noe spørsmål fra salen? Så får vi ta det? Nei. Ja, da tar vi det utenfor videoen.